Lukas 20:23. But he perceived their craftiness and said unto them, Why tempt ye me? Hvor frøsta tid me? Her som setningren, sørste setningren, manglar i Bibelen kjadal. Han manglar. Lukas 20:23. Men vi til at han kjente falsktorra, sier han vi tør. Så for da vi er bare, sønne mer enn den er. Han sier ikke hvor frøsta dit med. Det sier hinveien Viktor, men han var værer vid svigtorra og sier vi tør hvor frøsta dit med. Einaste grunden til at Viktor omkring rekker rett ta i dal for av spåren, til at han hei høyast alt. King James liggende framme fyrir seg. Han brukte 5 bibler at tog etter. Her mittlen King James. Men han viker ofta fra King James. Så han var ikke en King James med. Han var ikke en tekstus og septus med en gang. Han fyllte just nødja streimen. Til nødja såkallet opplysta tekstkritikken. Tar ivast med Guds år, mann og god har sagt. Vi færer bare middelveien, så man tar det trygt, nøklunda. Jeg røyner halvt alt glede bare til vårt. Jeg vil halvt god glede. Jeg vet hva Guds år er. Det vil ikke være Alexandria gjøre. Det er ikke gnostisisme å gjøre. Ikke gnostisisme å gjøre. God og varvet sitt år til han lova, det har han så sannelig gjørst. Ikke i opprunalien handrytun, men og i øynene hevi av handrytun fra til rette stenen. Fra til rette stenen. Halleluja. Og han har samlet det. Halleluja. Det er her, i King James. Takk lovbrus. La meg lese det for deg. Salmer 12:6-6. I King James. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, for them, the words of the Lord. Thou shalt keep them, O Lord. Thou shalt preserve them from this generation forever. Ever. God ikke ormist. Ter skuir, ter røyn. De skurka i kjv.fo. Og han varvet deg. Han væra deg fra hese at. Han varvet deg, han væra deg, han varvet deg fra hese at ever. Så det til det. Ikke i Egypt som sante. Ikke i Sahara. Ikke i Alexandria. Ikke nærkastan. Vi løyte ikke etter Guds år. God kan mista vekk. Han det her. Ikke av griskun, hebraiskun, men enskun. Og enskun. Takk og lov. Hva er vi? Lukas 20:23 var det vi snakket om, ja. Først King James. Men han varnais torra snifundne og sier vi tar hvor frøsta ditt med. Gamla danska. Men da han merkede deres tredskhet, sagde han til dem, vi friste i meg. Vi friste i meg. Har vi i kvui av gamle danskån. Virkelig lekkert. Aber merkte ihre List und sprach zu ihnen, was versuchet ihr mich? Hvor røyna det med? Hvert røyna det med vi, altså. Hvor røyna det med? Men det vi. Det mangler det altså av Bibelen. Og en høylig setninger. Og i kyrkjebibelene, som alle disse prestene bruker. Da er ikke prester en gang. Tar som frelster, tar prester, og konger forresten øysene. Tar som frelster, ikke Guds prester.
tar satans bønn, Satan og satans prester. Gjør så vel. Hva gjør vi dere skilja?